Hej igen och välkommen till min kanal idag. Ja. Det är inte så väldigt länge sedan. Det är någon minut eller någon timme. Nu så ska jag operera den här. Det är ju pyroar! Okej, då blir det spännande att se vad vi får. Det första jag ser är en fyr. Som heter Geodude. Og han tar, han har 60 HP, og så tar han 10 pluss og 10 damage. Og så det andre jeg ser er Helioptil, 60 HP og 10 slag. Så er det Bunneri, 60 HP og 10 liv. Så vi kjenner det. Han her har det jo bare en annen form da. Spill, 70 HP, 20 damage. Spritzy, 50 HP, 30 damage og 10 damage. Gud, Luxray, 140 HP og 120 damage eller 40. Så kommer en Tena i sen, 150 HP og 120 damage. Kult, ass. Nei, det her er jo den andre formen for den jeg tok i sted også. Seriøst? 90 HP og 60 damage. Så en item, en palpad. Og så roserade. Hun har hele formen oppe her. Hara var faktisk, jeg husker ikke helt hva hun heter. Hun har 90 HP og 70 damage. Ganske bra. Så en IP som dere ikke trenger å se. Følg med i morgen. I morgen så kommer det to Pokémon-kamper med meg og Daniel. Og to Pokémon-kortåpning. Så følg med da. Lik og abonner. Og så en ting til. Hvis dere vil at jeg skal ta her igjen først, så skriv dere en i kommentarfeltet. Og hvis dere vil at jeg skal ta her igjen, skriv dere to i kommentarfeltet. Så, ja. Ha det bra.